Hvordan påvirker de store globale plattformene din og min ytringsfrihet? Hvordan kan vi sikre at ulovlig innhold tas bort fra plattformene, men at de globale aktørene på den andre side ikke tiltar seg en rolle som overredaktør og fjerner for eksempel redaktørstyrt innhold? Hva med bruk av våre persondata som plattformene sitter på i store mengder? Og hvordan kan alt dette reguleres? Dette er store og kompliserte spørsmål, men nå er det i ferd med å tas viktige grep i EU. Og det skal vi snakke mer om i denne utgaven av den norske mediepodden. Globale plattformer er blitt viktige portvoktere for ytringer, også i Norge. Samtidig legger vi forbrukere igjen store mengder data. Alt dette tvinger fram noen viktige spørsmål. Hvordan skal vi sikre at ulovlig innhold fjernes fra plattformene? Og hvordan sikre at viktig lovlig innhold og redaksjonelt innhold forblir der? Hvordan sørge for at flere av oss får bedre innsyn i plattformenes algoritmer og kontroll med hvordan våre persondata brukes? Ingen av disse spørsmålene har dessverre enkle svar. Det er en krevende balansegang både for plattformene og for lovgiverne. Og til nå har det ikke vært tatt noen felles regulatoriske grep overfor de store globale aktørene. Men det har europeiske politikere endelig bestemt seg for å gjøre noe med. Et viktig stikkord her er rettsakten for digitale tjenester, ofte referert til som DSA, som står for Digital Services Act. Og Audun Ågre, du er seniorrådgiver hos oss i Medietilsynet og jobber særlig med spørsmål relatert til teknologi, medieutvikling og internasjonale problemstillinger på mediefeltet. Og la oss først snakke litt om hvem er det DSA omfatter? DSA gjelder alle tjenester for varer, tjenester og innhold. Og det inkluderer også de aller største globale teknologiplattformene, som Google, Facebook, alle tjenestene som er under Meta og Alphabet, og som vi bruker, de fleste av oss, hver dag eller ukentlig. Og hva er det viktigste da som denne forordningen adresserer? Jeg vil trekke frem fire ting. Det ene er at det vil bli enklere å fjerne ulovlige innlegg, for eksempel på sosiale nettverk. Så hvis du legger ut et innlegg som er ulovlig henhold til norsk lov, så skal norske myndigheter ha anledning til å fjerne det innlegget og pålegge for eksempel av Facebook å fjerne innlegget. Det vil styrke rettssikkerheten for den enkelte bruker, og det vil gjøre det enklere for norske myndigheter å ivareta sikkerheten for norske statsborgere. Det andre er at EU vil ha mulighet til å føre tilsyn mot algoritmene. Og det betyr at hvis man ser at algoritmene fremmer emosjonelle ytringer, skadelig innhold, hatefulle ytringer, så kan EU gå inn og se på hvordan de kan regulere det på en bedre måte. Altså sørge for at plattformen ikke får anledning til å bruke algoritmer som skaper den form for engasjement. Og det tredje poenget er at det blir en større kontroll med målretting basert på persondata som plattformene samler inn om oss. Og dette inkluderer også et forbud mot å målrette innhold og innlegg mot barn. Og så var det en fjerde ting. Du sa det var fire ting du ville trekke fram. Stemmer, og det er jo egentlig noe som er veldig viktig for vårt område, og det er pressefriheten. Sånn som det er i dag, så ser vi at Facebook og de store globale plattformene fjerner innlegg ut fra egne brukervilkår, og at de også fjerner redaksjonelle ytringer og redaksjonelt innhold basert på de brukervilkårene. Vi mener jo at det er veldig viktig å verne om pressefriheten også på de sosiale plattformene, og at man ikke skal ha anledning til å fjerne redaktørstyrte mediers innlegg på plattformer som Facebook og Instagram og så videre. Ja, for her er det jo mange kompliserte spørsmål som vi skal komme litt tilbake til, og som vi i Medietilsynet har vært veldig opptatt av. Både problematikk knyttet til ulovlig kontra lovlig innhold, og dette med redaktørstyrte medier kontra annet innhold osv. Så det skal vi komme litt tilbake igjen til etter hvert. Men dette har jo vært en forordning som det har vært jobbet med en stund, og nylig ble da DSA vedtatt av Europaparlamentet. Men et vedtak er ikke et vedtak, for å si det sånn. Prosessen er jo ikke ferdig, det er fortsatt langt fram til endelig beslutning. Og Audun, kan du dra oss kort igjennom prosessen videre her? Ja, for det første så er jo DSA en del av en europeisk handlingsplan for demokratiet. Prosessen startet ved at EU-kommisjonen la frem et forslag i desember 2020,
Og så dette da behandlet i rådet og i parlamentet og vedtatt i første runde i begge instansene. Og nå starter trepartsforhandlingene mellom kommisjonen, rådet og parlamentet for å finne en løsning. Og det ser ut til at de kommer til å lande da allerede til sommeren. Som betyr at man da går inn i en prosess hvor Norge må inkludere dette i norsk lov, for dette en forordning, så dette vil bli en del av norsk lov. Og det kan ta kanskje et år, kanskje to år. GDPR, som ble vedtatt i EU i 2016, ble norsk lov i 2018. Men vi i hvert fall et langt skritt videre for å få noe regulering på dette feltet, sånn som prosessen ligger nå. Og vi kan jo kanskje med rette stille spørsmål ved hvorfor det har tatt så lang tid å få opp noen form for regulering av disse store globale aktørene. Det jo for eksempel, ja, hva det, 15 år siden Facebook ble åpnet for alle, og lenge nå så har det vært åpenbart at det behov for en eller annen form for regulering. Og hvorfor kommer det først nå? Nei, det et godt spørsmål. Facebook ble etablert i 26, iPhone kom i 27, så det har tatt lang tid for å forstå rekkevidden av sosiale nettverk og hvordan det virker på oss. Vetebrødsdagene har jo vært positive, ikke sant? Vi har fått kommunisert bedre, vi har koblet oss på venner. Det veldig mange positive sider, både av sosiale nettverk og også av målrettingen. Vi får relevant innhold, vi blir koblet på mennesker som vi har lyst til å kobles på, så det mange positive sider. Og det først de siste kanskje 5, 6, 7 årene vi virkelig har sett de negative sidene. Jeg vil trekke fram noen ulike datoer. Det første var jo 2016, hvor det amerikanske presidentvalget og brexit viste oss at sosiale nettverk og kunnskapen om den enkelte kan brukes til å manipulere og målrette politiske budskap. Det fikk europeiske politikere til å våkne opp for alvor, så det var det ene elementet. I 2017 så vi overgrep mot rohingya-muslimer i Myanmar, som også var viktig i forståelsen av at hatefulle ytringer er livsfarlig. Det kan føre til drap, det kan føre til fordrivelse. Og disse to hendelsene har gått parallelt med at vi ser mer og mer i egne samfunn, at dette kan være skadelig for barn, det kan ødelegge en politisk debatt, det kan føre til at kvinnelige politikere, minoriteter, trekker seg fra den offentlige debatten, og det har skapt et behov for å regulere. Og så vil jeg også si at reguleringen av denne type teknologi er vanskelig, fordi at det handler om mennesker, men det handler også om teknologi og samspill mellom dem. Det er jo vi mennesker som kan være ganske slemme mot hverandre og poste ulovlige innlegg. Vi kan velge å undergrave en demokratisk debatt. Samtidig er problemet at teknologien løfter disse negative tingene frem. Blant annet ved at man løfter innlegg som engasjerer i feeden på sosiale nettverk, som kan føre til at spredningen av disse ulovlige innleggene blir alt for stor og må kontrolleres. Så EU har vært veldig opptatt av at nå er det på tide å underlegge plattformen demokratisk kontroll, og med det mener de at det er samfunnet som skal komme med lover for å regulere plattformen. Det skal ikke overlates til en enkel person som har aksjemajoritet i et av verdens største selskaper. Og det vi veldig enige fra Medietilsynets side, at dette det behov for, og endelig så ser vi altså dette første helhetlige forslaget da, som vil regulere den digitale globale offentligheten da, på flere områder. Og vi har vært litt inne på det, Audun, men tenker vi bør snakke litt mer om det, hvorfor dette så viktig? Nei, altså jeg vil egentlig si at internett og sosiale nettverk har blitt en veldig viktig del av den globale offentligheten. Det der mange ytrer seg, det der mange er. Det viktig for identiteten for mange unge. Og svaret på utfordringene med sosiale nettverk ikke primært å oppfordre til å trekke seg bort fra nettverkene eller lage et forbud, men om å skape reguleringer som gjør at det blir trygt og sikkert for statsborgerne å være på disse plattformene. Så sånn som jeg ser det, så er det en mulighet til å styrke sikkerheten for den enkelte bruker i respekt for ytringsfriheten, samtidig som personvern og målretting av markedsføring og så videre må balanseres opp mot de verdiene som vi står for. Så jeg har lyst til å nevne også den europeiske handlingsplanen for demokrati, som jo handler om at vi skal skape trygge vilkår. Demokratiet er under press, og det veldig viktig på veldig mange ulike arenaer å sikre at demokratiet og de verdiene som man står for i Europa opprettholdes også på de sosiale nettverkene.
Ja, for dette jo store og viktige samfunnsspørsmål som har betydning for samfunnet i stort og for demokratiet, men det har jo også betydning for hver enkelt av oss. Så hvis vi starter da litt med dette med persondata og målrettet reklame, hva konkret blir annerledes etter at DSA innført, slik som forslaget ligger nå? Det som blir annerledes at vi vil få mye større grad av kontroll med hvordan disse persondataene brukes. Innsamling av persondata reguleres jo av GDPR, personvernforordningen, som ble innført i norsk lov i 2018, og sier noe om hva som er lov å hente inn, og hvordan hver enkelt skal gi samtykke til dataene som hentes inn. DSA sier mer om hvordan disse dataene kan brukes til å målrette et budskap. Så poenget med DSA at vi som brukere skal få mye større innsikt i hvordan dataene brukes, og vi skal også ha mulighet til å kontrollere bruken fra de store plattformene blant annet. Og det vil jo gi oss langt større kontroll over vår egen digitale personlighet. Man bygger jo opp en digital tvilling ute i digitale rom som plattformene bruker og mater med kunstig intelligens-algoritmer for å se hva som virker på oss ut fra plattformenes ønske om profit, for eksempel. Sånn at det er veldig viktig at vi får et mye sterkere vern og kontroll selv over hva slags data som brukes. Så det er det aller viktigste. Og så er det jo en gruppe her som vi fra Medietilsynets side blant annet er særlig opptatt av, fordi de er spesielt sårbare, og det er barn og unge, og der går denne forordningen enda lenger faktisk når det gjelder målretting mot den gruppen. Det har vært en stor diskusjon i EU om forbud mot målretting av markedsføring, og hvor det siste kompromissforslaget har endt med at det skal være et forbud mot å bruke persondata, å samle inn persondata om barn, og bruke denne til å målrette et budskap, og blant annet markedsføring. Så det blir strengere for barn og unge enn det det gjør for andre grupper, rett og slett? Ja, det blir et forbud mot målretting mot barn, og det er vi veldig positive til. Og så tror jeg vi også må... Absolutt. Og så tror jeg vi også må diskutere hvordan målrettingen skal kunne foregå mot voksne. For det også er et problem som krever lengre debatt. Og så har vi dette med lovlig og ulovlig innhold. Og hvem som skal kunne bestemme hvilke innlegg som skal fjernes og ikke. Og hvordan ulovlig innhold og innlegg i sosiale medier da skal kunne fjernes. Og hvordan blir dette med det, sa Audun? Ja, den store endringen kommer jo akkurat innenfor dette feltet. Vi må skille mellom innlegg som er ulovlige og innlegg som er skadelige. Så de ulovlige innleggene, de vil jo i stor grad fjernes av plattformene, for de ønsker jo ikke disse innleggene på sine plattformer. Men i tillegg kan myndighetene pålegge plattformene og fjerne et innlegg som er ulovlig i henhold til norsk lov. Så det betyr at det er nasjonal lovgivning som legges til grunn for et pålegg om å fjerne et innlegg. Og det vil da gi en større grad av beskyttelse for den enkelte. Så her kan da noe som er ulovlig i ett land være lovlig i et annet land hvis den nasjonale lovgivningen er ulik? Ikke sant? Nettopp. DSA har minimumskrav, og så er det opp til den nasjonale myndigheter å komme med krav utover det. Men det er helt riktig at DSA åpner for at nasjonale myndigheter skal kunne pålegge og fjerne innlegg som er ulovlig i henhold til nasjonal lovgivning. Og så er det andre elementet, som gjelder skadelige ytringer for eksempel. Det vil bli opp til plattformene å moderere ut fra egne retningslinjer. Grunnen til det at vi ikke ønsker at stater skal få anledning til å fjerne mer innlegg enn det de strengt alt bør. Og vi vet jo at ytringsfriheten skal begrenses av lov og lov alene. Så det betyr at skadelige ytringer, som er vanskelig å definere, ikke skal kunne fjernes av myndighetene. Og det mener vi et viktig prinsipp. For dette har jo vært en diskusjon, og er jo også et krevende spørsmål. For som du sier, ulovlig innhold er én ting, men så finnes det jo også en god del innhold som ikke nødvendigvis er ulovlig, men som likevel da kan være skadelig, enten det da er desinformasjon og falske nyheter, hatefulle ytringer. Og det kan jo være fristende for noen da å tenke at denne type innhold må håndteres på samme måte som innhold som ikke er tillatt etter loven. Det har vi fra Medietilsynets side vært negative til, og det er det heldigvis da ikke lagt opp til i DSA. Men det er jo et område her da, Audun, som ikke er helt løst heller, for dette er jo en utfordring med denne type innhold, selv om det ikke bør være forbudt av hensyn til ytringsfriheten.
Ja, helt klart. Og vi vet at skadelige ytringer kan ramme den enkelte på en forferdelig måte for eksempel barn og unge. Vi har gjort en undersøkelse nylig som viser hvor utsatt spesielt den yngre gruppen for denne form for innlegg. Og det en uting som vi må adressere på et vis, men i det jeg sa så er ikke det rett instans. Det må heller møtes med forståelse av ytringsansvar, med kritisk medieforståelse, hvor man skjønner hva en skadelig ytring kan bety for den enkelte. Ytringsfriheten skal jo da begrenses av lov, og det et prinsipp i Norge at vi skal kunne tåle ganske mye av hverandre når det gjelder ytringer, og det veldig viktig å verne om. Og jeg synes det var interessant å lese vår egen rapport, hvor ungdommene selv sa at man må kanskje ha litt tykk hud for å være på sosiale nettverk, for veldig mange av de har opplevd å bli utsatt for skadelige ytringer, og de aller fleste av de sier at det går ut over selvtilliten. Så det klart, vi må finne måter å adressere dette på som ligger utenfor det jeg sa. Når det gjelder dette med ulovlig innhold, hvordan det tenkt at det da i praksis skal følges opp når vi får Digital Services Act? I DSA så prinsippet om at plattformene først pålagt å fjerne et innlegg når det gjort kjent med at det ulovlig innlegg på disse plattformene. Og det som blir viktig i den sammenheng å lage et varslingssystem for hvordan brukere også kan varsle ulovlig innlegg. Så DSA legger opp til at plattformene skal ha et varslingssystem, og de skal behandle varslene som kommer fra brukere. Fra hvem som helst, egentlig. Fra hvem som helst. I tillegg så vil det legges opp til et system med sertifiserte varslere, og disse varslene skal prioriteres høyt hos plattformene. Og denne ordningen skal da etterses av en koordinatormekanisme, som da en digital tjenestekoordinator, som det heter i DSA, som skal legges til hvert enkelt land. Så her blir det et nasjonalt system, rett og slett, for å sørge for at dette følges opp i praksis, selv om det globale aktører som vi snakker om her. En av utfordringene med plattformene at det har vært alt for lang avstand mellom bruker og plattform i USA gjerne, og DSA ønsker å gjøre noe med det. Og derfor så vil jo da et ulovlig innlegg være ulovlig henhold til nasjonal lovgivning, men det betyr også at brukerne i større grad skal kunne varsle plattformen, og plattformen da følge opp. Og de som har et overoppsyn med dette, det en koordinatormekanisme, koordinatorer for digitale tjenester, som vil sørge for at myndigheter ikke tar ned for mye ulovlig innlegg. De vil sørge for at plattformene skal følge opp varslene som kommer fra brukere, også fra disse sertifiserte varslerne. Og de vil også sørge for at man arbeider bilateralt, der det nødvendig, hvis for eksempel et innlegg inkluderer flere personer fra flere ulike land. Og hvordan en sånn nasjonal koordinatorfunksjon skal være, og hvem som skal gjøre det, det det jo for tidlig å si noe om ennå, så det blir jo en prosess på da, i hvert enkelt land, etter at denne forordningen da på plass. DSA setter rammene for hva denne koordinatormekanismen skal være, men det opp til hvert enkelt land å designe mekanismen, så det for tidlig å si, og kommer til å bli en viktig prosess i Norge fremover. Og så har vi fra Medietilsynets side også vært opptatt av å få et unntak for redaktørstyrte medier. Det har jo mediene selv også vært, naturlig nok. Det vil si at innhold som lovlig og som publisert av redaktørstyrte medier ikke kan fjernes, hverken av plattformene eller av myndighetene. Og slik som vi ser det, så jo dette et viktig ytringsfrihetsspørsmål, men dette det da dessverre ikke tatt høyde for i DSA, slik vedtaket nå ligger fra Europaparlamentets side. Og Audun Ågre, hvorfor har det vært motstand mot dette i prosessen så langt? Først må jeg si at i 12. time så kom det inn et forslag til artikkel 12 i DSA. Det ble jo bedre enn det kunne blitt her, faktisk. Det ble absolutt bedre enn det kunne blitt, fordi at plattformene pålegges og skriver inn i brukervilkårene at de skal beskytte pressefriheten, og det veldig viktig. Det et godt utgangspunkt. Men det klart, vi ønsket at EU skulle gå lenger, fordi vi mener at redaksjonelt innhold uhyre viktig på disse plattformene. Plattformene har blitt portvoktere for informasjon, og det betyr at de en viktig del av infrastrukturen for informasjon i Norge. Og det betyr at det hadde vært et tap for befolkningen i Norge dersom ikke redaksjonelt innhold var tilgjengelig på plattformene. Så gitt den begrunnelsen at redaksjonelt innhold viktig for å demme opp om desinformasjon, skape en felles forståelse, så mener vi at plattformen ikke skal ha anledning til å fjerne redaktørstyrte mediers innhold på disse nettverkene.
Men her har det jo vært en stor diskusjon også i europeiske fora vi med andre mediemyndigheter i andre land for eksempel, og her ståstedene litt ulike rett og slett. Det veldig mange gode grunner for at ikke dette forslaget gikk gjennom. Bekymringen har handlet om at et unntak for redaktørstyrte medier kan misbrukes. Vi kan tenke oss at en gruppe mennesker som ønsker å spre desinformasjon etablerer en slags redaksjon og prøver å få et unntak for å kunne spre den desinformasjonen. Det noe man ikke ønsker. Et annet eksempel at vi ser at land som ikke i EU kjøper opp medievirksomheter nettopp for å bruke det som en plattform for å spre propaganda og desinformasjon. Det to ting som veldig uheldige og en bekymring som vi deler i medietilsynet. Men vi mener samtidig at det går an å finne løsninger, og den løsningen handler om å jobbe tydeligere med hvordan skal vi definere hvem som innenfor, altså hvem som redaktørstyrte medier, og hvem som ikke det. Det ingen enkel oppgave, men jeg mener at EU nødt til å gå et skritt i den retningen for å se hvordan man kan beskytte i større grad redaktørstyrte medier, som en forutsetning for demokratiet vårt. Ja, for det klart at det ikke alle land som så heldige som Norge, som har den type medier, redaktørstyrte medier som vi har, og som ligger så høyt når det gjelder pressefrihet, så det klart at i den konteksten så det andre land som har en helt annen situasjon enn vår. Men herfra og videre fremover, hva vil bli konsekvensene hvis vi nå, som det kan se ut for da, ikke får et slikt unntak, og hvordan kan vi jobbe videre med denne problemstillingen da? Norske medier har jo selv sagt at de nå ved et vippepunkt i vurderingen av bruk av sosiale nettverk, og jeg ønsker jo, og vi ønsker at mediene skal kunne være på disse nettverkene, fordi det viktig, spesielt for de unge som har disse nettverkene som inngang til redaksjonelt innhold. Så det første skrittet for vår del å arbeide videre i EU. Det et lovforslag nå, rett sagt, for mediefrihet som under arbeid, og som har første høringsfrist i mars allerede. Og da tenker jeg at det viktig å spille inn akkurat dette feltet. Hvordan kan vi både beskytte journalisters sikkerhet? Hvordan kan vi styrke medienes vern for fientlig oppkjøp? Og ikke minst, hvordan kan vi sørge for at mediene kan være på nettverkene uten å bli sensurert. Så dette i hvert fall noe som vi fra Medietilsynets side vil jobbe mye med fremover, selv om et slikt unntak da ikke skulle komme inn i DSA i denne omgang. Men så det jo også et spørsmål som noen har brakt opp. Kan det være en mulighet for å få til en form for en egen avtale mellom EU og de nordiske landene for eksempel, som jo har stått sammen om et ønske om unntak for redaktørstyrte medier, eller det helt utopisk å tenke seg noe slikt? Jeg tror jeg veldig fornuftig med ulike tilnærminger for å oppnå det målet som veldig viktig. Det en fordel at Norden står sammen i spørsmål om redaktørstyrte medier. Vi jo like på mange måter i nordiske landene når det gjelder dette også, og det har vært en styrke i dette arbeidet. Absolutt, og jeg tror det kjempeviktig å stå sammen i spørsmålet. Og jeg tenker også at jeg kan snu på problemstillingen, for at hvis Meta og Alphabet og de store plattformene vil teste ut muligheten for et unntak for redaktørstyrte medier, så det ikke noe område i verden som bedre enn Norden. Norge nummer én på pressefrihetsindeksen. Så her får vi bare melde oss, rett og slett. Der får vi bare melde oss, og jeg også opptatt av en dialog med plattformselskapene, for jeg tror også de interessert i å beholde redaksjonelt innhold på sine plattformer, men at vi må finne felles løsninger for hvordan dette kan defineres og reguleres. Norge jo ikke medlem i EU, og noen lurer sikkert på hvilken betydning har det, og hvordan, når det gjelder hvordan Norge da må forholde seg til DSA, hvordan forholdet blir mellom DSA og norsk lovgivning. Kan du si litt om det? Ja, for det første så vil jo DSA bli en del av norsk lovgivning, som vi var inne på i sted. I tillegg så DSA et minimumskrav, så det betyr at hvis Norge har lovverk som går i dybden, som spesialiserte lover, for eksempel på mediefeltet, så det fullt mulig å integrere da disse to ulike lovene, og at man kan opprettholde en strengere vern i Norge for eksempel personvern og for mediebrukeres sikkerhet på nettet. Ja, det flere spennende ting som foregår i EU fremover når det gjelder disse spørsmålene, for DSA jo ikke det eneste
arbeide, Audun. Veldig kort, nærmere slutten, men litt om andre ting som foregår, som kan være verdt å nevne I samme sammenheng. Ja, du har vært innom mediefrihetsforordningen, som kommer til å bli viktig innenfor mediefeltet. Vi har en rettsakt for kunstig intelligens, som kommer til å bli svært viktig, også med tanke på å regulere hvordan man kan bruke algoritmer til å målrette innhold. Men rettsakten for digitale markeder, tenker jeg, aller viktigst, og det handler jo om en regulering av de aller største globale aktørene, teknologigigantene, og hvordan man skal hindre disse store selskapene som har fått monopol innen sine områder på å misbruke denne makten og utkonkurrere andre gode initiativer for innhold. Den får vi snakke mer om I en annen podcast. I sum tror jeg I hvert fall vi må kunne si at vi på riktig vei når det gjelder å I større grad få en regulering av de globale teknologiplattformene til beste både for samfunnsutviklingen, demokratiet og den enkelte av oss. Med det takker vi for oss I dag, Audun Ågre som seniorrådgiver og jeg, Mari Velsand, som direktør I Medietilsynet. Og du har da hørt på den norske mediepodden. Vi ønsker på gjenhør.